Min nye favorittserie på NRK, den heter for Lykkeland, og jeg har møtt to av skuespillerne i Norges kanskje beste og uten tvil dyreste serie. Se på det. Jeg har ikke råd til å bo på hotell. Nei, akkurat. Nei. Hadde dere møtt hverandre før dere begynte serien? Ja. Vi gikk på samme videregående sammen, og så hadde vi egentlig bare sånn aldri snakket noe, men det var jo litt sånn overraskelse å møtes på audition og bare, hello. Hadde dere liksom noen oppfatning av hverandre når dere gikk på skole? Vær ærlig. Nei, jeg bare tror du kanskje... Du har ikke lagt merke til meg. Nei, synes du virker litt eksentrisk. Jeg synes han var pen. Ja. Litt avstandsforelska? Nei. Kom igjen. Nei. Men det er jo veldig mye dramatikk i serien. Hvor skal du? Jeg skal snakke med Toril! Var det noe dramatikk under innspillingen noen gang? Det verste for min egen del var sikkert da jeg krasjet den bilen. Min, altså min egen bil. Så hadde jeg parkert den i en bakke. Og så hadde jeg glemt... Altså jeg hadde tatt på håndbrekket, men hadde tatt den i fri. Det er bare en glipp. Ja, takk, brutt! Wow. Den trillet ned sånn 100 meter, og så inn på et jord og så inn i et tre. Det var ikke så kjekt for min egen del. Men hvordan endte dere opp i altså, en NRK-serie med budsjett på 90 millioner, som nå er liksom det mest sette på NRK? Jeg hilste på Paul, som var en av regissørene, når jeg jobbet på Plattkompaniet. Og så bare kom jeg i snakk, og så på slutten av den samtalen, så spurte han om jeg hadde lyst til å komme på audition. Så ja, det var veldig tilfeldig. Det store spørsmålet er jo, blir det sesong 2? Jeg går rundt og håper på det. Har du sagt noen ting om det? Nei. Nei. Er dere flinke nå og sier nei, men vet egentlig mer? Nei. Nei. He's so hard! Det er veldig vanskelig de gangene man intervjuer folk og blir litt sånn... ja, jeg er litt forelsket, men jeg skal spørre spørsmålet. Ja, ikke sant. Og du synes det er kleint, for du merker det veldig godt, og da blir jeg litt sånn... Det går fint. Ja, jeg blir litt flau når jeg ser det selv. Nei, det var nydelig. Men du, Morten, jeg har jo et spørsmål her nå, for jeg har ikke sett Lykkeland. Hva handler Happy Land om? Dette handler jo om rike familier, skulle jeg til å si. Ikke bare det, det handler om arbeidere. Det er Stavanger. Stavanger er en ganske fattig by. Man oppdager plutselig oljen. Man blir steinrik, og det skjer masse drama. Å, herregud, jeg må se den. Ja, det er familien Nyman, som er sånn kjemperik, og det du hadde... Er det rike familien? Ja. Og Pia Kjerpa spiller liksom sånn kjemperik overklassefrue, som drikker alt for mye, tar alt for mye valium, går i depresjon, våkner opp igjen, krangler med sønnen sin. Altså, det er masse greier. Og det er... Å, det er helt nydelig. Ja, det er fantastisk. Herregud, jeg må se Happy Land. Ja, du må se Lykkeland. Ja, ja. Og det er sånn, nå håper jeg sånn, det må bli sesong 2, det må bli sesong 2. Så fan er jeg at jeg på søndag valgte å se Lykkeland i stedet for Orderud, når jeg hadde en time til overs på serie. Nå fikk jeg kjevebrekk. Ja, jeg vet det. Så bra er det. Så du valgte rett og slett nydelig Stavangerfolk over Veronica Orderud? Ja, jeg har enda ikke sett siste episode av Veronica Orderud, men det skal jeg kaste meg over snart. Jeg tror konklusjonen er... Har du ikke det? Nei, Lykkeland, det er helt amazing, og så må det bli sesong 2. Hvis ikke, så betaler jeg ikke lisensen neste gang. Da får jeg purring, men det dritter jeg. Det har du råd til.